Hei alle sammen, i dag er det 19. desember. Dagens ord det stjerneklart. Når det stjerneklart, så himmelen mørk og klar, slik at vi kan se alle stjernene på himmelen. Det veldig vakkert om vinteren når det stjerneklart, for da kan du se opp, og så ser du alle de fine stjernene, og så det kanskje snø rundt deg der du Hvis det stjerneklart om sommeren i en del land, der det blir helt mørkt om kvelden og om natta, da kan du legge deg ned på gresset, og så kan du se opp mot himmelen. Det veldig vakkert. Kanskje det stjerneklart der du i dag? Jeg håper uansett at du får en fin 19. desember videre. Ha det godt!